du har bilde? Nei, jeg har det ikke. Så blitt også. Var det det? Ja. Just in case. Jeg stod på teksten, så sikkert mye motlys. Ja, tilfellet det skal komme en... Det tar en trigger, vet du. Det er ikke trigger, ja, ja. Er det det? På 10 meter med den lille... Eller, nei, det grønt. Det blått? Det grønt. Ja, det blått. De ligger liksom så tett innpå hverandre, men likevel så er det 4 meter høyde forskjell. Ja, det er ganske spesielt. Ganske kult, da. Hvis vi kjeder til, da. Hvis vi kjeder til. Fint for du, din slabbe dask. Du kan redigere i sånn. Hæ? Du er på storskjerm, da. Lighter i
90 personer. Ja, ja. Men det er veldig lyset for en redsel, altså. Ja. Ja. Det går jo